God kveld, kjære venner. Thank you very much for inviting me for the first Miff gathering in Oslo after the summer recess. Jeg vil gjerne si takk for at dere har invitert meg til det første Miff-møtet etter sommerferien. This opportunity, I'd like to say again, just like I always say when I meet Israel for Fred, thank you. Jeg vil si som jeg alltid sier hver gang jeg treffer Miff, tusen takk. Your friendship and your support for Israel is highly appreciated and is not taken for granted. Vi setter virkelig stor pris på deres vennskap med Israel, og vi tar det heller ikke for gitt. Especially in an atmosphere that it's not always easy or popular to support Israel. Og spesielt nå, når en atmosfære der ikke er spesielt enkelt eller populært å støtte Israel. Så mange takk for ditt vennskap. So thank you very much for your friendship. I do see some familiar faces, but for those of you who don't know me, Jeg ser noen kjente ansikt her, men i tilfelle noen her ikke vet hvem jeg er. I arrived at Norway about 8 months ago with my wife and my 2 little daughters. Så kom jeg til Norge for ca. 8 måneder siden sammen med kona og mine 2 døtre. Before coming, I had 2 main concerns. One was related to the weather, and the other one was related to the people. Ja, da kom jeg så har jeg 2 bekymringer. Det ene handler om været, det andre handler om menneskene her. Eller folket. A couple of weeks ago, I came back from my summer vacation in your beautiful country. Og for et par uker siden så kom jeg tilbake fra en sommerferie her i dette vakre landet. I enjoyed the breathtaking scenery of the mountains and the fjords. Og jeg nyttet den fantastiske utsikten på fjell og fjorder. And I know that many Norwegians complain about the lousy summer. Og jeg vet at veldig mange nordmenn klager over den elendige sommeren vi har. I'm not going to. Men det skal ikke jeg gjøre. While my friends and family in Israel were suffering an awful heat wave with temperatures rising over 40 degrees in Tel Aviv. Mens min familie og venner de har lidd under en virkelig hetebølge i Israel med temperatur opp til 45 grader. So Norwegian summer is something I'm truly thankful of. Så jeg er virkelig takknemlig for den norske sommeren. And the winter wasn't that bad either. Og vinteren var heller ikke så verst. So I'm thinking positively about the weather, and I'm hoping for an easy winter. Så jeg må si, jeg tenker gode tanker om været, og jeg ser frem til en god og fin vinter også. I'll share with you my concern about the people. Men jeg skal dele med deg og dere min bekymring når det gjelder mennesker, eller folket her. Before coming here, I thought that Norway, coming to here, was one of the most critical anti-Israeli environments in Europe. Ja, før jeg kom hit så hadde jeg forberedt meg på at Norge kom til å være et av de mest Israel-kritiske og Israel-fiendtlige omgivelser i Europa. I thought that it would be quite a challenge to represent my country here. Og jeg tenkte at det kom til å være litt av en utfordring å representere mitt land her. But I have to tell you Men jeg må fortelle that being here with all of you this evening at når jeg har vært hos dere her denne kvelden, and getting to know so many good friends of Israel during the past 8 months og bli kjent med så mange gode Israel-venner her de siste 8 månedene, is completely encouraging and reassuring. jeg må si at det har virkelig vært en oppmuntring for meg. And yet, Israel's image in Norway is not what I would like it to be. Og likevel så er fortsatt ikke det bildet som folk i Norge har av Israel, sånn som jeg ønsker at det skal være. And not only in Norway. Ikke bare i Norge. I came here today, this evening, to speak about the current situation in Israel. Og nå i dag skal jeg snakke om den aktuelle situasjonen i dag i Israel. Well, Israel today is facing one of its most difficult challenges in its history. Israel står overfor en av de største utfordringene i sin historie. Over the past 10 years or so, På de siste 10 årene eller noe. there are tremendous efforts made to legitimize Israel and its very right to be what it was established to be 67 years ago. Ja. Så har det vært gjort en stor kamp for å delegitimere Israel, og det Israel har vært i de 67 årene den har eksistert. It was established to be the nation state of the Jewish people. Israel ble etablert for å være jødenes nasjonalstat. That is our struggle today. Det er vår kamp i dag. And that is where anyone who supports Israel and believes in its right to exist Og det er der alle som støtter Israel, og alle som tror på Israels rett til å eksistere, should make his or hers voice be heard. det er på dette området at dere må la deres røst bli hørt.
If just until some years ago, most challenges took place mainly in the battlefield, Bare inntil for få år siden så ble de største avgjørelsene tatt på slagmarka. threatened by enemies surrounding our borders, Vi var trua av fiender som som var nært våre grenser. today we are facing tremendous diplomatic efforts taking place at Geneva and in The Hague, I dag så er vi utsatt for store diplomatiske kampanjer fra Genève og fra Haag. that their goal is clear and is alarming. Og deres mål det er veldig klart, men samtidig også alarmerende. To delegitimize Israel Å delegitimere Israel and put question marks on its right to exist. og stille spørsmålstegn ved Israels rett til å eksistere. Unfortunately, it doesn't end there. Dessverre så slutter det ikke der. The increasing trend of calling for a boycott against Israel Den økende trenden med å be og begjære en boykott mot Israel and Israeli products, og israelske produkter, from potatoes to soda, alt fra poteter til brus, from Israeli theater to cinema, fra israelsk teater til israelske filmer. that is also a growing challenge we must face. Det er også en voksende utfordring som vi er nødt til å møte. Under the name of BDS, Under navnet BDS fundamental democratic values such as freedom of speech and freedom of expression are crushed. så grunnleggende rettigheter som ytringsfrihet og retten til å tenke hva de mener, det blir angrepet. It happened just 2 weeks ago in Spain, For bare 2 uker siden i Spania, when in the name of BDS, så i navnet til BDS, a Spanish music festival decided to boycott. en spansk musikkfestival som bestemte seg for å boykotte. They cancelled a pre-scheduled concert by American reggae musician Viseambassadør. Ja. De avlyste en konsert som var på forhånd annonsert av en amerikansk reggae-artist. Who, by the way, isn't Israeli and never was. Og denne personen han var ikke engang israeler. Han har aldri vært israeler. After he had refused to make a public political announcement against Israel. Etter at han nekta å komme med en anti-israelsk erklæring. And that's an outrage. Og den vreden som oppstod da. Then it happened in Oslo also, Og det samme skjedde jo i Oslo. when under the name of BDS, Under navnet til BDS. a film festival boycotted a film about children with disabilities. Det var en filmfestival som boykottet en film som handlet om barn med handicapper. Only for one reason, because the film director came from Israel. Fordi regissøren kom fra Israel. The festival apologized to the director. Denne filmfestivalen beklaget til filmskaperen. We're sorry, they said, Så vi beklager, vi er lei oss. but we can't have your film. Vi kan dessverre ikke vise filmen din. We are willing to accept films from Israel Vi er villige til å godta filmer fra Israel. only if they're about the occupation. Kun dersom disse filmene handler om okkupasjonen. I guess that for some people, Jeg regner med at for noen mennesker boycotting Israel comes before values such as freedom of speech, pluralism, and freedom of ja, expression. så er det viktigere å kunne boykotte Israel. Altså, det betyr mer enn ytringsfrihet og retten og friheten til å uttrykke seg. And that's an outrage also. Og det er ganske horribelt. This challenge is also growing at a frightening pace Og denne utfordringen den vokser med en stadig økende hastighet. on social media, on Facebook and Twitter, På sosiale medier, Facebook og Twitter. when anyone can say anything about everything. Hvem som helst kan si hva som helst om hvilket tema som helst. And ruthless incitement against Israel, Og grunnløse oppbildning mot Israel. and not only against Israel, also against Jews, Ikke bare mot Israel, men mot jøder. reaches disturbing levels. Det når alarmerende høyder. There is a reason that the Storting are working on a plan to fight anti-Semitism. Det er en grunn for at det norske Stortinget jobber nå med en plan for å bekjempe antisemittisme. The levels of anti-Semitism in Europe are the highest they've been in years. Ja, nivået av antisemittisme er på sitt høyeste på mange år i Europa. Now, if the challenges used to be mostly in the battlefield, Mens tidligere var jo utfordringene stort sett på slagmarken, i krigssonene. today they're right here. I dag så er utfordringen her. Right here in the newspapers, right here on I television, avisene, på TV and on the internet. og på internett. So I think that your role as Miff
Så jeg tror at den rollen som dere har i Miff is more important and more effective than ever. Den mer viktig og samtidig mer effektiv enn noensinne før. To speak the truth out loud. Og tale ut sannheten høyt. It's getting more and more evident Det blir mer og mer åpenbart that the struggle today, at kampen i dag, more than ever, mer enn noen gang før, is over the question of Israel's identity. det går på spørsmålet om Israels identitet. This identity, which was obvious for many years, Denne identiteten som har vært soleklar i mange år, is now being questioned every day. blir nå stilt spørsmålstegn med hver dag. I was asked to talk here about the current situation in Israel. Jeg ble bedt om å si litt her om den aktuelle situasjonen i Israel. Well, this is the current situation. Vel, dette den aktuelle situasjonen. The existential threat Israel is currently facing Den eksistensielle trussel som Israel møter nå. is not Hamas with Gaza with their assault tunnels. Vi snakker ikke nå om Hamas på Gaza og deres angrepstunneler. It's not Hezbollah in Lebanon with their more than 100,000 rockets aimed at cities and towns in Vi Israel. snakker ikke om Hezbollah oppe i Libanon med over 100 000 raketter som rettet mot israelske sivile. It's not even the Iranian nuclear program, Det ikke engang heller Irans atomprogram. however serious that matter is. Uansett hvor alvorlig det likevel kan være. The existential threat Israel is facing today Den eksistensielle trusselen som Israel møter nå i dag, is the identity threat. det identitetstrusselen. The Israeli identity is Jewish and democratic. Den israelske identiteten, den jødisk og demokratisk. Those are the two pillars that carries Israel ever since it was established. Det de to pilarene som bærer Israel helt siden staten ble grunnlagt. Our enemies know very well Og våre fiender, de vet dette veldig, veldig godt. that if one of those pillars fail, De vet at dersom en av disse pilarene svikter, Israel will fall. da vil også Israel falle. The Romans, they already knew that at the first century. Romerne, de visste dette allerede i det første århundret. In the year 136 AD, I år 136, after brutally crushing a Jewish rebellion in Judea, etter å brutalt slått ned et jødisk opprør i Judea, killing more than 500,000 Jews, der mer enn 500,000 jøder ble drept, the Romans were determined to terminate all Jewish reminiscence in Judea og da var romerne bestemt på å ødelegge restene av det jødiske nærværet i Judea. They knew that in order to uproot all Jewish connection to this part of the world, Og de visste at for å rykke opp enhver jødisk forbindelse til denne delen av verden, mass killing and forced exile will not do. så var ikke det nok med bare massedreping og så jage resten i eksil. The Romans knew Romerne visste that uprooting this connection at for å rykke opp denne forbindelsen, was dependent on uprooting the Jewish identity from the country. da måtte man også rykke bort den jødiske identiteten fra dette landområdet. They knew that, so they did one simple act. Så de gjorde det, og da gjorde de en enkel handling. One simple act that had a devastating historical impact. En enkel handling som hadde en ødeleggende historisk påvirkning. What they did is they changed the name. Det de gjorde, de forandret navnet. They changed the name of the region from Provincia Judea to Provincia Syria Palestina. Ja, de endret navnet fra provinsen Judea til provinsen Syria-Palestina. Judea became Palestina. Judea ble Palestina. Jerusalem was named Ilia Capitolina. Og Jerusalem ble omdøpt til El Capitano. All these actions were made to evaporate the Jewish identity and the Jewish ties from the region. Alt dette ble gjort for å viske ut den jødiske identiteten og det jødiske båndet til denne regionen. It didn't work. Men det fungerte ikke. And the Jewish ties to the region were kept for 2,000 Og years de jødiske båndene til dette området har blitt bevart i over 2000 år. in exile all over the world. I eksil over hele verden. For 2,000 years, I over 2000 år. the Jewish diaspora from Poland to Germany, Så den jødiske diaspora fra Polen til Tyskland, from Iraq to Yemen, fra Irak til Yemen, all those Jewish communities had something in common. alle disse jødiske samfunnene hadde en ting til felles. A common desire to return to the Jewish homeland Et felles ønske og lengsel om å returnere til det jødiske hjemlandet.
and once again be masters of their own fate. Og en gang til få lov å oppleve å være herre over sin egen skjebne. In their own sovereign state. I sin egen suverene stat. I'd like to share a story with you. Jeg ønsker å dele historie med deg. A few weeks ago, the ambassador and I, we had a meeting with a few people from Palestina Committee in Norge. For noen få uker siden så hadde ambassadøren og meg et møte med Palestina-komiteen i Norge. It was a good meeting. Det var et godt møte. We listened to what they had to say, and they listened to what we had to say. Vi lyttet til hva de hadde å si, og de lyttet til hva vi hadde å si. We had our differences. Vi hadde våre uenigheter. But I think they were also a bit surprised to realize that we share a common goal. Men jeg tror de ble litt overrasket da de merket at vi hadde et felles mål. And we mainly argue about the ways to fulfill those goals. Så uenigheten handler stort sett om hvordan vi skulle oppnå disse målene. My honest impression is that most of these activists, Mitt ærlige inntrykk er at de aller fleste av disse aktivistene, the ones chanting Free Palestine, de som roper fritt Palestina, even the ones chanting Boycott Israel, til og med de som roper boykott Israel, my honest impression that they feel that they're fighting for justice. Mitt ærlige inntrykk er at disse her, de tror selv at de jobber, at de kjemper for rettferdighet. And acting to make the world, or at least a tiny bit of the world, Og de jobber for å gjøre verden, eller i hvert fall en del av verden, a better place. til et bedre sted. By the end of the meeting, Ved slutten av møtet, the group of activists handed us a letter in an envelope. så da møtet var ferdig, så ga denne gruppa av aktivister oss et brev. The envelope had a logo on it, the logo of Palestina Committee in Norge. Og dette brevet hadde jo en logo til Palestina-komiteen. Nothing special, a logo shared by many other Palestinian and pro-Palestinian Det var organizations. ikke så spesielt, for den logoen ligner jo på den logoen som mange andre pro-palestinske organisasjoner har. The logo shows Palestine, Den logoen viser Palestina, not within the 67 borders, ikke innenfor 67-grensen, but the whole of the land, men hele landet, west from the Mediterranean all the way to the Jordan River. fra Middelhavet til Jordanelva. Palestine and nothing else. Palestina og ingenting annet. Not even a subtle reference to the country I was born in, Ikke en eneste referanse til det landet jeg er født i, to the country that is my home. til det landet som er mitt hjem. Now the ambassador asked them about that. Og ambassadøren spurte dem om dette. Where is Israel in your logo? Han spurte, hvor er Israel i deres logo? Where is it in your agenda? Hvor er Israel i deres agenda? In your cause? I deres hensikt? I deres mål? They didn't really understand how significant this is. Og de skjønte ikke hvor signifikant dette her var. A little logo showing no other entity but Palestine in it. En liten logo som ikke visste noen annen enhet enn Palestina. That moment Og det øyeblikket, kind of sums up what I think the main obstacle for peace in the Middle East det is. oppsummerte på en grei måte det vi oppfatter som det største hindret for fred i Midtøsten. And what really is the main obstacle for peace? Og in the hva Middle er East? det viktigste hindret for fred i Midtøsten? Is it the settlements, Er det bosettinger, as they are claimed to be time and time som det again? blir påstått at det er gang etter gang? No. Nei. The Israeli settlements in Judea and Samaria De israelske bosettingene i Judea og Samaria, is something that is absolutely debatable de kan man absolutt debattere, and can be criticized. og de kan gjerne kritiseres. The legitimacy of the settlements Legitimiteten til bosettingene, is one of the most heated debates in the Israeli society. det er et av de mest oppheta debattemnene i Israel. However, Men uansett, they are not the main, and some even go to the extent of saying the only, obstacle for peace, de er hverken den viktigste eller den eneste hindret for fred, or for having a Palestinian state. eller hindret mot å få en palestinsk stat. Israel had proved that for peace, it is willing to evacuate settlements. Israel har bevist tidligere at de er villige til å evakuere bosettinger for å få fred tilbake. We did it in 1982, Vi gjorde det i 1982, when we evacuated the Sinai Peninsula for peace with Egypt. da vi evakuerte Sinai-halvøya for fred med Egypt. And we did it in 2005, Og vi gjorde det i 2005, 10 years ago, for 10 år siden,
when we evacuated 21 settlements and more than 8,000 Jews from the Gaza Da vi Strip. evakuerte 21 bosettinger og mer enn 8000 jøder fra Gaza. For peace, the vast majority in the Israeli society is willing to evacuate settlements from Judea and Samaria. Ja. Hvis man kan oppnå ekte fred, så de fleste innbyggerne i Israel villige til å evakuere bosettinger fra Judea og Samaria. The Jewish settlements in Judea and Samaria De jødiske bosettingene i Judea og Samaria, is a matter of debate det noe som debatteres and can be criticized. og kan bli kritisert. But saying that they're the main obstacle for peace Men å si at de det viktigste hindret for fred, is just putting up a smokescreen on the real obstacle. det bare å tåkelegge det virkelige problemet. The main obstacle for peace Det virkelige hindret for fred, is the reluctance of the Palestinian leadership det den motstanden som finnes i det palestinske lederskapet, and of the entire Arab world og for så vidt i hele den arabiske verden. to recognize the state of Israel as the nation state of the Jewish people. Motstand mot å anerkjenne Israel som jødenes nasjonalstat. Mahmoud Abbas, he's considered to be more moderate when compared to Hamas han jo ansett for å være mer moderat sammenlignet med Hamas. or even to his predecessor, Yasser Eller Arafat. til og med også med hans forgjenger Yasser Arafat. He still is not willing to recognize Israel as the nation state of the Jewish Men han people. fortsatt ikke villig til å anerkjenne Israel som jødenes nasjonalstat. That's the reason that the last round of negotiations led by U.S. Secretary John Kerry Og det derfor den siste runden med forhandlinger som ble ledet av John Kerry, came to a deadlock. at den bare gikk i stå. This is something that the Palestinian side is not even willing to negotiate upon. Og dette noe som den palestinske siden ikke engang villig til å forhandle om. If we look at this conflict, Dersom vi ser på denne konflikten, we can see that one side, da kan vi se at den ene siden, the Palestinian den side, palestinske siden, has territorial demands. de har territorielle krav. They want their own state. De ønsker sin egen stat. What demands does Israel have? Hvilke krav det Israel har? Our demands are obviously not territorial. Våre krav ikke territorielle. Israel has two demands. Israel har to krav. One is that we want to guarantee our security after withdrawing the Israeli defense forces from the areas that will be given to the Palestinians. Det første at vi ønsker å vite at vi har sikkerhet når vi eventuelt trekker oss tilbake fra de områdene som skal bli en palestinsk stat. In 2005, Israel withdrew from Gaza. I 2005 trakk Israel seg ut fra Gaza. And what did we get in return? Og hva fikk vi i retur? A fanatic terror organization taking over Gaza through a military coup. En fanatisk terrororganisasjon som tok over Gaza i et kupp. And thousands of rockets Og tusenvis av raketter fired at our towns and cities. som ble skutt mot våre byer og landsbyer. And 3 devastating wars. Og 3 ødeleggende kriger. We need international guarantees Vi trenger internasjonale garantier. that the exact same scenario won't happen after we withdraw from the West Bank. Ja, vi trenger garantier for at ikke akkurat det samme skal gjenta seg når vi trekker oss ut fra Vestbredden, eller fra Judea og Samaria. Imagine a rocket threat on International Ben Gurion Airport. Kan du se for deg rakettrussel mot Ben Gurion internasjonale flyplass? Not from Gaza, but from the hills of Samaria, Ikke fra Gaza, men fra høydene i Samaria, which are less than 5 kilometers away from the airport. som mindre enn 5 kilometer unna flyplassen. The security concerns of Israel are real and serious. Israels sikkerhetsbekymringer seriøse, It's the government's obligation og det myndighetens plikt to the citizens and to their security. å sikre sikkerhet til sine innbyggere. And that's the first demand Israel has. Så det det første kravet Israel har. The second Det andre kravet is perhaps more symbolic, kanskje mer symbolsk, but not less important. men ikke minst like viktig. We demand that our partners in peace Vi krever at våre fredspartnere accept us for what we are skal akseptere oss for den vi and recognize our right to exist in the Middle East. og anerkjenne vår rett til å eksistere i Midtøsten. If the international community Dersom det internasjonale samfunnet feel that it's time
that the time has come for putting some pressure on Israel Dersom de føler at nå tiden kommet for å utøve press mot Israel by recognizing a Palestinian state, ved å anerkjenne en palestinsk stat, then it's only fair for the international community da vil det være redelig av det internasjonale samfunnet to put some pressure on the Palestinians to recognize Israel og legge as the samme Jewish state. presset på det palestinske lederskapet at de skal anerkjenne Israel. Israel was established in 1948 as a Jewish state, Israel ble etablert i 1948 som en jødisk stat, based upon UN Resolution 181 basert på FN-resolusjon 181 from November 1947. fra november 1947. That resolution concluded that there will be two states west of the Jordan River, Ja. a Jewish state and an Arab state. Og den resolusjonen slo fast at det skulle bli to stater vest for Jordanelva, en jødisk og en arabisk stat. The international community in 1947 Og det internasjonale samfunnet i 1947 accepted and recognized the right of the Jewish people anerkjente jødenes rett til en nasjonalstat. to have their own sovereign state De skulle ha sin egen suverene stat. after 2,000 years of exile from their historical homeland. Etter 2000 års eksil fra sitt historiske hjemland. The Arab world never accepted us in the region. Dette aksepterte ikke den arabiske verden. The fact is Faktum that the Arab world declared a war, at den arabiske verden erklærte krig. declared an annihilation war De erklærte en utryddelseskrig on the Jewish state mot den jødiske stat. just one day after the UN declaration was made. Bare en dag etter at Israel ble etablert. As long as we're not accepted, Og så lenge vi ikke er akseptert, as long as we're seen as a colonial, alien element that must be removed from og the så region, lenge vi blir sett på som en kolonialistisk fremmed, et fremmed element, how can there be peace? hvordan kan det da bli fred? The Israeli society has evolved during the past 20 years. Men det israelske samfunnet har utviklet seg i løpet av de siste 20 årene. 20 years back, For 20 år siden, Benjamin Netanyahu, back then head of the opposition, Benjamin Netanyahu, han ledet opposisjonen. he was the strongest dissident of the idea of a Palestinian state. Og han var den sterkeste motstanderen bak ideen om en palestinsk stat. And so was most of the Israeli society. Og det var størsteparten av det israelske samfunnet på den tiden. Today, there is almost a I consensus dag så det bortimot en konsensus in both sides of the political map på begge sider av det politiske skalaen, supporting the two-state solution. som støtter en tostatsløsning. A Palestinian state En palestinsk stat living in peace and security som lever i fred og sikkerhet, side by side with Israel. side om side, sammen med Israel. Prime Minister Netanyahu Statsminister Netanyahu, declared after winning the 2009 election han erklærte etter han vant valget i 2009 that he is committed to the two-state solution. at han overgitt til tostatsløsningen. The Israeli society has evolved. Og det israelske samfunnet har utviklet seg. It adapted to reality and to circumstances. Det har tilpasset seg realiteten og visse omstendigheter. How far has the Palestinian leadership gone in the past 20 years? Men har vi sett noen bevegelse i det palestinske lederskapet de siste 20 år? Has their historical perspective changed dramatically? Har deres historiske perspektiv endret seg dramatisk? Even after signing the 1993 Oslo Accords, Til og med etter at de signerte Oslo-avtalen i 1993, PLO leader Yasser Arafat PLO-leder Yasser Arafat proclaimed in his notorious Johannesburg speech han proklamerte i sin notoriske Johannesburg-tale that the Palestinians will never forsake their goal to inherit all of the land, at Palestina kommer aldri til å gi opp sitt mål om å ta hele landet. all of Palestine and Jerusalem from the Jews. Hele Palestina og Jerusalem skulle de ta fra jødene. And today, Og i dag, unfortunately enough, dessverre, the Palestinian leadership is standing ground the same way it ever was. det palestinske lederskapet står der det alltid har vært. Not willing to accept the fact that Israel has every right to exist in the Middle De East. ikke villige til å akseptere det faktum at Israel har rett til å eksistere i Midtøsten.
Unfortunately enough, the entire Arab world never accepted us in the region. Dessverre så har hele den arabiske verden aldri akseptert oss i regionen. Not in 1917, Ikke i 1917, when the British Empire in the Balfour Declaration da det britiske imperiet utstedet Balfour-deklarasjonen acknowledged the right of the Jewish people for their own nation og state. anerkjente rettighetene til det jødiske folket for å få sin egen stat. Not in 1922, Og ikke i 1922, when the League of Nations, the international organization that came before the United da Nations, Nasjonenes råd, altså forløper til FN, decided that the Jewish people deserve their own nation state så de også slo fast at det jødiske folk fortjener sin egen nasjonalstat. in the area given by mandate to the British Empire. Og da de ga mandatet til det britiske imperiet. Not in 1936, Og ikke i 1936, when the Peel Commission concluded that both Arabs and Jews have right to fulfill their own national aspirations. da Peel-kommisjonen slo fast at både jøder og arabere hadde rett til å oppnå sine nasjonale aspirasjoner. And not in 1937, when the international community came to the resolution to part the land to an Arab state and a Jewish state. Og heller ikke i 1947, da FN foreslo å dele området i en jødisk og en arabisk stat. And not ever since. Og ikke siden heller. Peace, Fred, Fred, it's not just a word. det er ikke bare et ord. Peace is first and foremost based upon acceptance and recognition. Fred er først og fremst basert på at du aksepterer og anerkjenner den andre. The Arab world is not willing to accept Israel's right to exist. Den arabiske verden er ikke villig til å akseptere Israels rett til å eksistere. So how can there be sustainable peace in the region? Så hvordan kan det da bli en varig fred i regionen? That is the major obstacle for peace. Det er det som er det viktigste hindret for fred. I believe that there is room for Norway, Ja, jeg tror at det finnes en plass for Norge, together with the rest of the international community, sammen med resten av det internasjonale samfunnet, to let the Palestinians know til å la palestinerne få vite that they are expected to recognize Israel. at vi forventer at de anerkjenner Israel. We also hear a lot of voices in the Norwegian government, Vi hører også mange røster i det norske regjeringa, or actually voices in Norway calling for the Norwegian government, eller røster i Norge som snakker til den norske regjeringa, calling the government to recognize Palestine now. og ber regjeringa om å anerkjenne Palestina nå. I'm sure that all of you heard that Arbeiderpartiet Jeg er sikker på at dere alle sammen kjenner til at Arbeiderpartiet, announced that should they come to power in 2017, de har annonsert at dersom de skulle vinne valget i 2017, they will follow the Swedes by recognizing Palestine. da vil de følge etter Sverige og anerkjenne Palestina. Now, without getting into the negative elements of recognizing Palestine unilaterally, Ja, altså uten å komme inn på de negative aspektene ved å anerkjenne, ved å unisont anerkjenne, eller unilateralt anerkjenne Palestina, I only raise one question. så har jeg bare ett spørsmål. Recognize Palestine? Anerkjenne Palestina? How about recognizing Israel as the nation state of the Jewish people? Hva med da med å anerkjenne Israel som jødenes nasjonalstat? Now, the truth is that Israel was established as a Jewish and recognized by the international community as a Jewish state. Sannheten er at Israel ble etablert og ble anerkjent av det internasjonale samfunnet som en jødisk stat. But that recognition made 68 years ago Men den anerkjennelsen som ble gitt for 68 år siden, has eroded over the past 7 decades. den har forvitret i løpet av de siste 10 årene. It has eroded mainly in Europe, Den har først og fremst forvitret i Europa, not in America. ikke i USA. I believe that by declaring re-recognition of Israel as the nation state of the Jeg Jewish tror at ved people, å reerklære at man anerkjenner på nytt Israel som den jødiske staten, Norway can send a constructive and clear message da kan Norge sende et konstruktivt og klart budskap that this conflict can be resolved by mutual recognition made by both sides. denne konflikten kan løses ved gjensidig anerkjennelse fra begge parter. Israel is a Jewish state. Israel er en jødisk stat. Now, I have to admit that that fact is something that for many people in Europe today
is a hard pill to swallow. Og jeg mener at I dag så er dette en vond pille å svelge for mange I Europa. Israel is a Jewish state. Israel en jødisk stat. Does that mean that non-Jewish minorities in it have fewer rights than the Jewish majority? Betyr det at den ikke-jødiske minoriteten har færre rettigheter? No, it does not. Nei, det betyr det ikke. In Norway, there are minorities that are not ethnic Norwegians I Norge finnes det majoriteter som ikke etniske nordmenn, or Christian. eller kristne. Do they suffer from fewer rights? Lider de under mindre rettigheter? Israel is a Jewish state. Israel en jødisk stat. Does it mean it is a theocracy? Betyr det at det et teokrati? No, it does not. Nei, det betyr det ikke. And that's because Judaism is not only religion. Og det fordi at jødedommen ikke bare en religion. The Jewish religion is one part, an important part Den jødiske religionen en part, og en viktig part, of Judaism. av jødedommen. Judaism is a totality, Men jødedommen en totalitet, made of a people, som satt sammen av folket, of a collective culture, av en kollektiv kultur, a value set, et verdisett, and nationality. nasjonalitet. A Jew can be an atheist, En jøde kan være en ateist, or he can be a believer. eller kan være en troende. The Jewish majority in Israel is diverse. Den jødiske majoritet I Israel er delt, kan du si. Den er svært forskjellig. So Israel is a Jewish state. Så Israel en jødisk stat. Does it mean it can't be a democracy? Betyr at det ikke kan være et demokrati? No, it does not. Nei, det betyr det ikke. France is the nation state of the French. Frankrike franskmennenes nasjonalstat. Does that fact not correspond with France being a democracy? Korresponderer ikke det faktumet med at Frankrike et demokrati? If the world can accept the French Republic of France, Dersom verden kan anerkjenne den franske republikken av Frankrike, or the Arab Republic of Egypt, eller den arabiske republikken Egypt, or the Islamic Republic of Pakistan, eller den islamske republikken av Pakistan, or the Italian Republic of Italy, eller den italienske republikken av Italia, it can surely accept one Jewish state. så må man absolutt også kunne anerkjenne og akseptere en jødisk stat. Now maybe just a few words about the deal with Iran. Skal vel si litt om avtalen med Iran. I think that it's pretty clear to everyone, Jeg tror det ganske åpenbart for hver og en, including to the ones that signed the agreement in Vienna, inkludert de som signerte avtalen I Wien, that this deal will not contribute even 1 ounce to prevent Iran from having a nuclear bomb in the longer run. at denne avtalen den bidrar ikke et gram til å hindre at Iran kan skaffe seg bombe. What it does achieve in the best case Det den I beste fall kan oppnå, is lengthening the time period det at den forlenger den tida som tar until Iran has a bomb. før Iran har en bombe. But I have no doubt that with this deal, Men jeg er ikke I tvil om at denne avtalen, maybe not in 3 months, om ikke nødvendigvis om 3 måneder, maybe not in 1 year, kanskje ikke engang om et år, but in 10 to 15 years, men I løpet av 10 til 15 år, with this deal, med denne avtalen, Iran will have its way and obtain a nuclear weapon. da finner Iran sin vei for å skaffe seg atombombe. After 15 years, Iran's breakout to achieve a bomb Og etter 15 år kommer Iran til å ha klart å skaffe seg bombe. is practically nothing, days. Og da snakker vi bare om dager. The deal does make it harder for Iran to produce 1 or 2 nuclear bombs in the short term. Og den avtalen gjør det heller ikke vanskeligere for Iran å klare å produsere 1 eller 2 atombomber I løpet av kort tid. But the price for that is terrible, Men den prisen man må betale for det, den forferdelig. because this deal Fordi denne avtalen, makes it a lot easier for Iran to build many nuclear det gjør det weapons mye lettere for Iran å bygge mange bomber in little more than a decade. på litt mindre enn 10 år. Of course, all this scenario is if Iran follows the deal and respects it. Du kan si at dersom Iran følger avtalen og respekterer den, But Iran also has an alternative, a second path. men Iran har jo også et alternativ, en annen sti de kan gå.
with this path, they can achieve a bomb in a way shorter period of time. Da kan de kan også velge å klare å skaffe seg bombe i løpet av betydelig kortere tid. If Iran violates the deal. Dersom Iran velger å bryte avtalen. And there's a good reason to think that they will. Og det finnes mange gode grunner til å tro og anta at Iran kommer til å gjøre det. They've done it before. Fordi de har gjort det før. And they'll do it again. Og da kan de gjøre det på nytt. Now, most people in Norway, people I've spoken with, de fleste mennesker i Norge som jeg har snakket med, don't really believe that. De tror ikke dette. They argue that Iran will be prevented from breaking the rules. De argumenterer med at Iran vil bli forhindret fra å bryte reglene. Because of good intelligence. På grunn av god etterretning. And mainly with thorough inspections. Og med jevnlige inspeksjoner. Let's not forget Men la oss ikke glemme that for years nobody discovered massive underground nuclear facilities Iran was building in FOREDRAGET. At det gikk mange år uten at noen klarte å oppdage alle de underjordiske anleggene som Iran hadde bygd. For years, for many years, I løpet av mange år. Nobody discovered that the Syrians were building a plutonium reactor. Det var ingen som oppdaget at Syria hadde bygd en plutoniumreaktor. Thank God the Syrian nuclear program was terminated in 2007. Og takk Gud for at Syrias atomprogram ble ødelagt i 2007. Just imagine Syria today. Bare se for deg Syria i dag. With nuclear capabilities. Med atomkapasitet. Neither intelligence or inspections prevented from North Korea getting the bomb. Og hverken etterretning eller inspeksjoner forhindret Nord-Korea fra å få seg bombe. Despite the assurances that all the world got in the 1990s that they won't have it. Til tross for alle forsikringer som hele verdenssamfunnet fikk på 90-tallet om at Nord-Korea aldri skulle skaffe seg bombe. Everybody in the Middle East knows this. Alle i Midtøsten vet dette. All the countries in the region. Alle landene i regionen vet dette. Threatened by Iran. De under trussel fra Iran. Have already made it clear. De har allerede fått gjort klart that they will work to develop atomic weapons. At de ønsker å kjempe for å lage seg en atombombe. Of their own. En egen atombombe. This deal is leading to a frightening arms race. Ja. Og denne avtalen, det vil også lede til et forferdelig våpenkappløp. In the most volatile area on the planet. I det mest ustabile området på denne planeten. Just a few days ago, bare for få dager siden, I had a meeting with a journalist. Så har jeg et møte med en journalist. He told me that after meeting me, han fortalte at etter at han hadde møtt meg, he's heading to another embassy. Så skulle han gå over til dra til en annen ambassade. I won't tell you which country, but it's a country Israel does not have diplomatic relations with. Jeg skal ikke si hvilken, men det er et land der Israel ikke har diplomatiske forbindelser med. I asked him to ask them. Jeg ba han om å spørre dem. Off the record. Off the record. What would they do? Hva vil dere gjøre? In case Iran reaches a bomb. Dersom Iran skaffer seg bombe. After a few hours he called me. Etter noen timer så ringte han meg. They said they'll get the bomb too. Da sa han, da vil de også skaffe bomba. The deal also opens business opportunity. Denne avtalen åpner også opp for forretningsmuligheter. And gives Iran a massive infusion of cash. Og gir Iran en massiv tilstrømning av kontanter, penger. Iran won't use this cash to build schools and mosques. Iran kommer ikke til å bruke disse pengene til å bygge skoler eller moskéer. Iran will use this cash to fund its aggression in the region and fund terrorism around the world. Iran vil bruke disse pengene til å finansiere terrorisme omkring både i regionen og i hele verden. As a result of this deal, terrorism around the world will increase. Så vi kan si at som et resultat av denne Iran-avtalen, så kommer vi til å se en økning i terrorisme over hele verden. Just last week, on Thursday, bare forrige uke, torsdag, 4 rockets were fired from Syria to northern Israel. Da var det 4 raketter som ble fyrt av fra Syria til Nord-Israel. That is the first time that rockets have been fired from Syria to Israel in 42 years. Dette er første gangen på 42 år at raketter blir skutt fra Syria til Israel. Since the 1973 Yom Kippur War. Siden Yom Kippur-krigen i 1973. There are indications that Iran are behind that attack. Og det er indikasjoner på at Iran står bak det angrepet. With this deal, there will be more attacks. Og med denne avtalen så kommer det til å bli flere slike angrep. And more people will die. Og flere mennesker kommer til å dø.
Okay, I think I've done enough talking. I'll be happy to take some questions. Men ta gjerne imot spørsmål fra dere. Thank you very much.